Da skal vi lese fortsettelsen på boken Lasse Majas detektivbyrå. Vi hadde kommet til kapittel 3, som het Edderkoppen i nettet. Når det kommet ut fra kontoret til Pia Pentax, spør Lasse. Hvorfor var Markund så stresset? Og hvorfor roter han i skuffene til fotografen? De kikker på neste navnskiltet. Sigge Jansson, journalist, står det. Han kjenner vi jo allerede. Han kan sikkert fortelle hva som skjer. Sigge er en hyggelig mann i 65-årsalderen. Han har skrevet om Lasse og Maja flere ganger i Vallebubla. Hver gang Lasse Majas detektivbyrå har klart å løse en sak, har Sigge fortalt om det i avisen. Lasse banker på døra. Kom inn, hører de en mann rope. Maja åpner døra, og der inne sitter Sigge Jansson ved PC-en. I det Lasse og Maja kommer inn på kontoret, slukker han skjermen med det samme. Hei hei, sier han. Er dere på besøk? Hva hyggelig. Lasse og Maja ser at Sigge Jansson egentlig tenker på noe annet. Han snakker til Lasse og Maja, men han ser ikke på dem. Vi skulle gjerne ha satt inn en annonse, sier Maja. Men nå svarer ikke Sigge Jansson i det hele tatt. Han har fått en rynke mellom øynene, og det virker som han tenker på noe. Ja visst, søren heller, sier han endelig. Unnskyld meg noen minutter, slå dere ned så lenge. I det Sigge Jansson reiser seg fra stolen, skumper han borti en bunke seder som faller på gulvet. Det finnes visst ingen grense for hvor mye folk stresser rundt på denne plassen, sier Maja. Nei, men det er vel sjelden så mye som har skjedd i Vallebybla som akkurat nå. Lasse og Maja setter seg ned og venter. De hører noen komme gående med raske skritt oppover trappen, utenfor døra til Sigges kontor. Maja reiser seg og begynner å gå rundt kontoret. Hun plukker opp CD-platen som falt på døra. Hun legger dem på et bord ved siden av noen tykke bøker om datamaskiner. Maja går bort til bokhyllen og leser på bokryggene. Berømte journalister og fantastiske reportasjer, står det. Han er virkelig glad i jobben sin, sier Maja og kikker videre i bokhyllen. Og data! Maja kikker på Lasse. Han står på den andre siden av Sigge Janssons skrivebord, og nå har han skrudd på skjermen hans. Lasse leser mens han hvisker. Vil du lære mer om data? Kurset fortsetter på mandag. Lærer Carl Tax. Så pussig navn, sier Maja. Carl Tax. Kom, Maja, sier Lasse og skrur av skjermen. Her kan vi ikke vente lenger. Vi går opp til redaktøren. I trappen opp til den øverste etasjen snakker Lasse og Maja om det som har blitt skrevet i avisen. Lasse etterligner politimesteren og sier med høy stemme. Æreskrenkelse mot en politimann. Svært alvorlig. Det kan resultere i fengsel. Fniser Mia. Ikke så høyt. Så hører de at en dør blir slått opp i etasjen over dem. Og like etter en annen dør blir lukket igjen med et hardt smell. Noen har vi hastverk der oppe. Kom, Lasse, sier Maja og begynner å løpe oppover trappene. I den øverste etasjen er det tre dører. To av dørene er stengte. En fører til nødutgangen, og den andre tilhører redaktøren Marklund. Den tredje døra står på gløtt. Og ved siden av den står det dataserver på et skilt. Lasse og Maja sniker seg forsiktig inn. Det er nesten helt mørkt der inne. På et bord står det en stor datamaskin og suser. Edderkoppen i nettet, sier Maja. Hva, sier Lasse forbauset. Alle datamaskiner i hele huset er sikkert koblet hit, sier Maja og nikker med hodet mot datamaskinen på bordet. Hun trykker på knappen til CD-stasjonen. Skuffen glir ut av maskinen. Se, sier Maja. Noen har glemt en CD. En CD. Men hvem er det som nettopp fikk som hastverk? Undrer Lasse og går ut av det lille rommet. Han går bort til døra som det skulle stå nødutgang på. Han åpner den og ser at det er tomt i trappoppgangen. Maja kommer ut av dataserverommet. På tide å møte sjefen selv, Marklund, sier hun, og banker på døra inn til redaktøren. Kapittel 4. Dette er virkelig et mysterium. Ja, akkurat. Dere ville jo sette inn en annonse, sier Marklund til Lasse og Maja i det de kommer inn på kontoret. Redaktøren sitter ved et stort skrivebord som står ved vinduet, ut mot Kirkegata og Stortorget. Herfra har han utsikt nesten over hele byen, tenker Lasse. Telefonen på Marklunds bord ringer. Redaktøren tar av røret, samtidig peker han på to stoler. Lasse og Maja setter seg og venter. Jo, selvfølgelig, politimester, sier redaktøren i telefonen. Nei, det kan jeg virkelig ikke forstå. Æreskrenkelse? Jo,
Det går jo det, men å kalle det det, men det jo slett ikke morsomt. Vi skal selvfølgelig prøve å gjøre vårt beste. Ja, selvfølgelig. Lasse og Maja forstår at det politimesteren som ringer og klager på det som det har blitt skrevet i avisen. Hele Valby har jo kunnet lese at han skal gå på epleslang. Redaktøren beklager naturligvis alt sammen, men han ser ikke helt misfornøyd ut. Marklund avslutter samtalen og snur seg mot Lasse og Maja. Jo, det forferdelig dette her, sier han. Men dere to som detektiver, kanskje dere har kommet på noe? Hva mener dere om disse mystiske artiklene? Tja, sier Lasse og kikker bort på Marklund. Denne historien må være god for salget. Valby Blad har aldri solgt så bra før. I kiosken var alle avisene utsolgt. Det mest sannsynlig vel, sier Maja, at det noen ansatte her i avisen som skriver disse artiklene. Redaktørens smil forsvinner brått fra ansiktet hans. Og da tenker dere vel slik, sier han grettent. At redaktøren tjener masse penger akkurat nå, og som leder for avisen har han mulighet til å sette inn artiklene. Marklund sikkert den skyldige, tenker dere sikkert. Men da glemmer dere en ting. Jeg var den første som ble trukket ned i søla i avisen. Skulle jeg skrive om meg selv at jeg slår min ansatte? Hva? Kan du fortelle litt mer om de andre som jobber her? Spør Maja rolig videre. Lasse og Maja tar fram notatblokkene sine. Redaktøren ser ut til å roe seg litt. Han skyver kontorstolen sin bakover og folder hendene sine over brystet. Han kikker ut gjennom vinduet. Hvis vi begynner nederst i bygningen, sier han. Der har vi Uno Svan, avisbudet. Han sykler rundt i byen og leverer avisene. Han har klaget en god del i det siste. Arbeidet hans har blitt tyngre, sier han. Men hvis han bare leverer aviser, hvorfor trenger han sitt eget kontor? Og hva bruker han PC-en til, spør Lasse. Uno Svan jobber også med annonsen i avisen, så det han dere skal gå til etterpå, når dere skal sette inn en annonse. Skriver han noen gang egne artikler, spør Maja. Nå begynner Marklund å le. Nei, det gjør han ikke, og gudskjelov for det. Å bli journalist hans høyeste drøm, men fyren staver som en kråke. Lasse og Maja tenker på alle stavefeilene i de falske artiklene, og så på brev i papirkurven til Uno. Redaktøren fortsetter å fortelle. En trapp opp jobber Pia Pentax, en glimrende fotograf, men akk så sur. Det virker ikke som hun har lyst til å være med sammen med oss med andre. Hun leser ikke engang Valby Blad, sier hun. Nå ja, humøret hennes har blitt litt bedre etter at hun gifte seg i sommer, men som regel er hun fremdeles som en tordensky. Kontoret hennes over Unos, og forleden dag trodde jeg at Uno hadde levert sin siste avis. Hvorfor? Spør Maja overrasket. Jo, han banket på hos Pia, fortsetter Marklund. Han klaget på taklampen hans holdt på fallene når Pia gikk omkring på kontoret. Ja, som dere vet, Pia ganske lubben. Hvis dere forstår hva jeg mener. Pia freste og skrek til Uno at han ikke skulle forstyrre henne, og Uno forsvant ned til seg selv. Jeg tror til og med at den låste døra. Fant du hva du lette etter tidligere i dag i skuffen etter Pia, spør plutselig Maja. Marklund ser ikke til å bli overrasket over Majas spørsmål. Jo, takk, svarer han. Pia hadde lånt en CD av meg tidligere. Jeg fant den i en boks med gamle riskaker, knekkebrød og gullerøtter. CD-er overalt, tenker Maja. I skrivebordskuffen, på gulvet, i dataserveren og i kontoret ved siden av Pia jobber Sigge Jansson, sier Lasse. Det stemmer, svarer Marklund. Gode gamle Sigge. Han går snart av med pensjon. Han har vært i avisen i snart 40 år. Jeg synes faktisk litt synd på han. Han virkelig en dyktig journalist. Men det skjer jo nesten aldri noe i denne byen. Unntatt når Lasse Majas detektivbyrå ute og går, ler Marklund. Han hadde så hastverk når vi var hos han i dag, sier Maja. Typisk Sigge. Alltid på farten. Nå har han visst begynt å utdanne seg innen data også. Han holder på å forberede seg til tiden som pensjonist, sier han. Han leser tykke bøker om data og har ikke engang tid til å lese Valby Blad lenger. Merkelig, tenker vi Lasse. Verken journalisten eller fotografen leser avisen som de med på laget. De har kanskje blitt litt lei av sladderen og smålivet her i Valby. Hvem tror du selv er den skyldige, spør Maja. Jeg vet ikke, sukker Marklund. Jeg kan bare ikke begripe hvordan det kan skje. Sigge leverer tekstene sine, Pia bildene sine og Uno annonsene sine. Så går jeg gjennom alt. Når jeg ser at det ok, trykker jeg på knappen, og en stund senere begynner avisen å trykke ned i kjelleren.
Jeg den siste personen som blir igjen i huset, og ingen kan forandre på noe når jeg har sendt avisen videre og går til trykkeriet. Det virkelig et mysterium, avslutter redaktøren. Artiklene må altså bli smuglet inn etter at Marklund har trykket på knappen, tenker Maja. Men hvordan det mulig? Da ringes Marklunds telefon på nytt. Ja, forferdelig trist. Selvfølgelig, rektor Alberg. Det skal vi virkelig prøve å forsøke på. Nei, nei, vi tror heller ikke at du har fusket. Lasse og Maja reiser seg fra stolene og vinker adjø til Marklund. Han smiler og vinker med hånden, og Lasse og Maja går ut av rommet. Når de har kommet ut i trappeoppgangen, sier Maja hemmelighetsfullt. Kom, vi drar tilbake til kontoret vårt. Det noe vi må kikke på. Neste gang skal vi lese videre på kapittel 5, som heter «I morgen det prestens tur».